tar en risiko. Håper det blir cool, men i riktig spor. Handling, ikke ord, yeah. Det går fint hvis du spør meg. Noen ganger sliter jeg med å formulere meg. Men det er ikke sånn at jeg er en stille person. Jeg synes det er rart. Det føles som om mennesker er en art uten følelser. Samtidig som vi følelser. Hvis dere kan relatere. Musikk for meg startet med en bra følelse. Etter det en følelse på at jeg kunne gjøre det noe mye større. Og det er det jeg gjør nå. Alt har en sammenheng. Bildet hjelper deg med å forstå det du hører. Bare forsterker det jeg mener. Hvis du skjønner hva jeg mener. De vil ikke se at det går. De møtes på party. Si bare Bacardi, kom under vann.